Alle jo enige om et grønt skifte, også regjeringen sier jo at dette bare starten på en større, lengre omstilling vi ser ifra svarte arbeidsplasser knyttet til oljenæringen over på grønne arbeidsplasser knyttet til fornybar energi. Så hva det du så misfornøyd med? Jeg først og fremst veldig fornøyd med de enorme mulighetene Norge har. Men de får vi ikke utnyttet hvis vi ikke også skjønner og tar inn over oss at Norge faktisk en veldig alvorlig situasjon. Ja, men det har jeg skjønt. Vi i en veldig alvorlig situasjon for de menneskene som mister jobben. Norsk økonomi står overfor en alvorlig situasjon. Men framfor alt så står barna våre og barnebarna våre overfor en alvorlig situasjon hvis vi ikke klarer å snu en utvikling som også undergraver livsgrunnlaget deres i framtida. Derfor så håper jeg alle mine politiske kolleger her i dette panelet nå skjønner at et skifte et skifte. Det ikke å fortsette å investere nesten alle pengene våre i å åpne stadig flere oljefelt. Det å flytte alle de virkemidlene som har gjort oljevirksomheten til en stor suksess over til å drive fram den store grønne næringsutviklingen. Det å bestemme seg for at det det som prioriteringen vår, ikke olje. Og det å fortelle norsk næringsliv og norske investorer at det den veien det bærer, for da de klare til å investere. Men de gjør det ikke så lenge regjeringen med støttepartier og med Arbeiderpartiet forteller dem at i virkeligheten så det olje vi skal holde på med lenge. Det blir ikke noe grønt skifte. Det må vi nå snu på.